god sesong faktisk. Min bronsje i serien og cupgull i dag, det er godkjent pluss. Sier du det? Ja, det er gratulasjonene herifra. Jeg stod dem, og det var fullt fortjent, som vi sier. Og et veldig rustent lynforsvar var årsaken til at Brann kunne bade seg inn til... Da har jeg Raymond Kvisvik her nede. Skal få en kommentar fra Raymond. Hvordan har du det nå? Jeg vet ikke hva du sa, Bjørn, men hva vi føler nå er et eller annet, og det er klart, nå er det på godt norsk orgasmisk. Det er det vi har jobbet for, å vinne titelen i Bergen, og endelig så klarer vi det. Jeg synes det var hjemmekjøringen, og jeg synes lynspillerne virker jævla nervøse. Det må jeg si. Hvordan opplevde du kampen? Nei, vi skårer et tidlig mål. Det er 3 mål etter 9 minutter, 4 mål etter 12-13 minutter. Det er klart det setter preg på kampen, men heldigvis i vår favor. Jeg synes vi hadde kontroll fra første stund i dag. Hvordan blir det å komme hjem til Bergen nå? Jeg tør nesten ikke tenke på det, det kommer til å bli helt vildt. Ja, det kommer til å bli helt vilt i Bergen i kveld, og det er vel vilt i Bergen allerede går utover her. Har vi da lyntilhengere som prøver så godt de kan å støtte laget sitt, men noe tyngre enn den situasjonen vi er i akkurat nå, er det vel ikke mulig å komme i, Gøran? Nei, det du var inne på, vært inne på før i dag, og at å bli nummer 2 i cupfinalen, det er ikke artig. Da kan du like så godt holde deg hjem nesten. Men de var, altså, du skal ikke rakke ned på tapende cupfinalist, Per Mathias, men de fremstod så svagt og var så dårlig i dag at det er vel, som vi har vært inne på litt tidligere i sendingen, så vi må ta det med som læring, i hvert fall de unge spillerne, og lære seg neste gang. Ja, Egil var inne på det, at ta det med som læring og bruke det positivt i forhold til å komme sterkere tilbake. Nå skal vi ned til kanskje han som er aller gladest av alle som er på Ullevål stadion akkurat nå. Ja, det er ikke langt ifra sannheten, Espen Måns Ivar Mede. Gratulerer så mye. Tusen takk. Den runden du tok her nå, hva liksom surrer ut i hodet? Nei, det som surrer rundt. Jeg har aldri vært med og vunnet noe selv som spiller, og hatt sølv og bronse både i cup og serie. Dette er stort for meg, men det er jo kollektive Brann som viser seg fram her i dag. Vi skal komme tilbake til mer, Måns Ivar, for vi skal ha respekt for Lyn, for nå er de oppe for å ta imot sine sølvmedaljer. Arne og Egil i boksen, at du, Arne, som den veteran du er, følger og guider oss gjennom det som skjer nå. Ja, vi Leo da i sin tredje cupfinale tar imot taperpokalen. Ingenting er så ille som å tape en norsk cupfinale. Det har jo Gøran Sørloth sagt, og mange som har vært i tilsvarende situasjon. Ole Bjørn Sundgått vant i 94 mot Lyn. Nå taper han. Det er ikke verre å bli slått ut i tredje runde, Arne. Jeg tror det er verre når du kommer hit. Ja, det er 22 spillere hos Lyn da, som får denne pokalen. Markstedt, 2 utlendinger altså i dag som skåret i den norske cupfinalen. 9 totalt. Og bergenserne de holder ut og venter på at Brann skal opp her. Lyn har vunnet 8 ganger tidligere. Jan-Derek Sørensen sin 4. cupfinale. Som loser, som taper her på Ullevål. Og vi ser kongen der. Det var i 1906 at kongefamilien første gang var med på cupfinalen. Håkon og Maud var på Frogner for 3000 tilskuere. Det var vel Odd som slo Sarpsborg den gangen. Og i 1912 så satt kong Håkon opp pokalen i Norgesmesterskapet i fotball. Det forteller litt om den nære tilknytning kongefamilien hatt til denne viktige, viktige begivenhetene i norsk idrettsliv. Og da venter vi på mesterne. Først dommerne. En god innsats av Espen Berntsen fra Vang. Sist det var en Vang-dommer, Odd Johansen, som vant Brann 2-1 over Sogndal. Var litt uenig, kanskje et gult kort, men det er jo ingen feil i en sånn match. Nei, jeg henger meg på å si at jeg synes dommerne gjorde en utmerket jobb. At jeg er litt uenig i et gult kort, hvis det er det eneste som vi har å sette fingeren på, så er det veldig litt å snakke om. Dommerne var gode. Og så da Brann opp til kongepokal. 6. mesterskap. Vant første gang i 1923 mot nettopp Lyn. Selv om det kanskje er noe annet for skottene borte i Glasgow når de spiller der, så må det jo være en begivenhet for Miller og Winters. Og for de andre føres han her av Raymond Kvisvik.
det eneste som igjen fra tapet mot Rosenborg i 1999, når vi ser det bort fra Gundtvedt. Han spilte jo ikke i dag. Norgesmestere 2004, sportsklubben Brann Bergen, en meget fortjent seier. Gratulasjon fra statsministeren, fra fotballpresidenten, fra kongen. Ja, dette et stort øyeblikk for spillerne, for støtteapparatet og ikke minst for supporterne på Ullevål og hjemme i Bergen. Tom Sanne, mester for to forskjellige klubber, Viking for tre år siden, Brann i dag. Og utlendingene hos Brann har jo vært en tilvekst. Bengt Sæternes går jo inn i NM-historien med tre skåringer. Fantastisk, hadde muligheten til sin fjerde her i andre omgang. Men jeg tror han fornøyd med 3-1 og 4-1 til klubben. Jeg nevnte vel at det 23 spillere som får pokalen hos Brann etter de nye reglene. Hvor mange er det som har skåret flere enn tre, Arne? Er det bare én, eller? Ja, vi har jo den siste, som er André Krogsæter, for 19 år siden. Han husker til og med jeg, skåret fire mål. Ja, og her har vi til slutt kapteinen da, Hans Tveit. Han får sin personlige kongepokal og den svære bøtta som skal tilbake til Brann stadion. Første gang mester i 1923 mot nettopp Lyn. Sjette mesterskap igjen mot Lyn, 4-1. Og se Egil, ved publikum, alle bergensere, 20 000 er igjen. Selvfølgelig her for å hylle Brann, som har hatt en av sine største sesonger, ikke seriemester riktignok. Det det 41 år siden, men cupmester for første gang da på 22 år. Etter at de har tapt fire cupmesterskap, tre mot Rosenborg, så kommer de tilbake og totalt suverene og overlegne mot Lyn. Kvarter etter det slutt, så det omtrent fullsatt fremdeles på Ullevål stadion. Nå skal det dusjes, så skal man på bankett, og så skal Brann hjem og bli hyllet på Torvaldmenningen av jeg vet ikke hvor mange titusener senere i kveld i natt. Og tilbake da til studio til Espen Graf. Ja, fantastiske bilder dette her, og som både Arne og Egil nettopp nevnte, at alle Brann-tilhengerne fortsatt er på stadion for å få med seg kongepokal, og alt det som skjer i etterkant forteller jo om en entusiasme og glede som ingen ende vil ta. Nei, det er rørende. Altså, det er så stort øyeblikk her at det er vanskelig å holde øyet tørt, altså. Rett og slett. Ja, bergenserne unner virkelig det her. De har stått bak laget sitt i mange, mange år. Får krona det i dag, og det kan også være starten på en god Brann-epoke. Den har et spennende slag. Ingen tvil om at Monsilla Mjelde har vært med skatteråd. Nå skal vi, ja, Pål Gårdan, vær så god. Med Bengt Sæternes i avfall. Skal vi huke tak i Sæternes, og da kommer den her, den store spilleren. Bengt, nå kommer han her. Bengt, må du stoppe opp litt og snakke med norsk TV her, holdt jeg på å si. Ja, hvordan har du det nå, Bengt Sæternes? Nei, jeg er stolt. Jeg er veldig glad på klubben Brann som er inne, og alle spillerne. Jeg synes det var veldig fortjent at vi vant, og det var en stor opplevelse. Tre mål i en cupfinale, hat-trick. Hva tenker du om det? Nei, jeg må jo være fornøyd med det. Det var helt topp. Jeg traff i første omgang, og det var i hvert fall med på å prege kamp. Du kunne jo nesten ha skåret fire, og den siste du blodte var kanskje den aller største. Ja, jeg hadde krampa i begge leggen, så det ville seg ikke. Du trives i Brann, tror jeg, ser det sånn. Ok, han skal ut og feire litt, Bengt Sæternes, naturligvis. Han må jo få lov til å være med på lagbildet, for dette er et historisk bilde vi ser akkurat nå. Så vi får håpe at han rakk bort der, Bengt Sæternes. Knut Nesbø, sammen med en som ikke er fullt så lykkelig.
Nei, for mens Brann feirer seieren, så